det er Bella her. Ja, Luna er bare å hente noe greier, ja. Så ja, de som vant konkurrensen med 5 spørsmål om meg var Sara Østhus og Koa the Panda Lady. Ja, begge hadde 1 feil svar, og det var spørsmål nummer 2. Meg og Luna egentlig var søstre, for det er vi. Ja, det er vi. Men jeg skal vise på den gamle iPaden, som jeg sier. Skal jeg vise hvilken sangstjerner og sånn dere kan velge, og hvilken musikk og sånn. For det er ikke alle. Ja. Jeg skal bare finne det frem, ja. Forresten, vi filmer ikke med iPad. Etter mye venting. Ja, dere kan velge musikkvideoer som dette. For eksempel Write a Story kan dere velge. Lost musikkvideo. Du kan velge disse. Jeg kan lese hva det heter. LPS Write a Story, eller LPS Lost Boy. Skriv kommentarfeltet den dere vil ha, forresten. Og dette kan hende den dere lager ut for... Ja, det er 5%, men ja. Write a Story kan dere ta. Lost Boy. Blank Space. Really Don't I Call musikkvideo. His Daughter, Blank Space, Anna-Rianta, Little Me, og musikkvideo Swag, og Red Planet. Så, skriv kommentarfeltet den dere vil ha. Ja, så det var det. Jeg skal bare ta vekk møkka-iPaden. Så ja, det var det. Og skriv kommentarfeltet kodepandleder eller Kristian Andersen, eller hva du kaller deg. Red Cool, eller noe sånt. Og Sara Østhus. Ja. Skriv kommentarfeltet hvilken sang dere vil ha av de jeg viste. Ja, så ha det bra! Luna, kom og si ha det!